Jesus. Driver med PC-en. Driver og suger inn PC-en. Ja, jeg spiller, Ja, det er 4,8 stønner. Nei, det er ikke sånn som det stønner. Jo, det er 4,8 stønner, eller 4,5 stønner. Nei, det er ikke 5 stønner hotell. Enten så er det 4, eller så er det 5. Men det er 4 stønner hotell. De rekker 4 stønner hotell. Men det er 4 pluss til å få. Nei, 4 stønner. Nei! Thank you.
Spiller du? Sebastian! Spiller du Sebastian? Gjør du? Sebastian! Spiller du? Jeg spiller ikke. Spiller du? Sebastian spiller du? Og du gjør meg lille sjåfører. Nei! Nå kan du gå og ikke gå drikke den. Du må drikke den. Jam, Isabel. Jo, jeg hører på, jeg bor ikke på.